Da har vi krøpet ut av hi. Og Elma har steget til det dobbelte. Kanoen ligger nesten under vann. Og vi tørker så godt vi kan alt som er å tørke. Inkludert oss selv. Kong siste område. Da vi inne I en av de lengre dagsetappene vi har på turen. Vi så heldige at vi har igjen to stykker real. Elva renner I cirka 9 km I timen, så da tenkte vi at da spiser vi kanon. Og så sparer vi kanskje en time, det vil si at vi får en gratis bil I dag. Så da jeg skurt, mens Frøydis padler foran. Tusen takk, jeg har Oi, nice. Det ikke suppe det her da. Nei, det ble ikke det. Det så ut å bli det. Vi tror kanskje vi på vei mot en hytte. Men det veldig tett kratt her, så mulig blir spist opp av både ulven og bjørnen før vi når bestemors hus. Det var kult da. Ok, går det her ordentlig sikker? Du har kontroll? Ja, bare å åpne alt som rødt. Jada! Sykkesongen fortsatt. Bjørnen sover I sitt lune hi. Den ikke farlig. Bare man varlig. Men man kan jo aldri være trygg. Blir etter oss. Ja, hvordan går det? Det går bra. Ja. Vi har akkurat blitt overfalt av fire bjørn. Men vi har tatt en liten time-out. Det var fatningen. Ja, det var greit. De var på avstand. Ja, det var greit at Emma går I 11 km I timen her. Ja, hvor fort går den nå? Baklengs. Etter den sånn, etter 12,6. 12,6 km I timen, ja. Uten å padle. Ja, digg ass. Det drittig. Ja, dagens lengste badeløkt. Nei, turens lengste badeløkt. Jeg ganske sliten nå. Du det, ja. Ja, det var planen det. Det var planen. Fin dag da. Knalldag. Jeg bare gleder meg skikkelig. Det lenge var sånn. Ja da. Vi har kommet til dagens høydepunkt, middagen. Vi deler en pose potetstappe. Og den så tynn at det går ikke an å lage strek I potetstappa. Så her det vel bare om å gjøre å spise fortest mulig, så Frøydis ikke deler den på lik linje som emmen og potetgullet.
Og nå koser vi oss skikkelig. Dette et stevnemøte. Ja. Og da krangler vi om mat. Slik gikk det en bryllupsreise. Vil du ha krydder du, eller? Etter ja. Min gana. Ja. Takk for det. Gjerne. Nå kommer det faktisk en båt. Heldigvis har Frøydis litt dårlig avstandsbedømming, så det ikke bare 150 meter, men, ja, men vi får fortsette, skal det bli middag. Sitter du der og går du da? Ja, det fint. She rises, hooray, and up she rises early in the morning. What shall we do with the drunken sailor? Det fungerer smooth, lining av kanoa. Det greia. Ja, nå har vi hatt kritikken neste gang. Blir det Noatak Oppstrøms? Ja, neste gang blir det Noatak Oppstrøms, ifølge Hermegåsa. Hun med Hermegåsa. Ifølge sjefs Hermegåsa sier neste år blir det. Fiska fisk med bruk av håndmakt. Både Eddie, Ole Sigurd og Frøydis var involvert med steiner. Og vi bare sentra den oppover med hjelp av bein. Det begynte at vi så den nede ved den litt store steinen der. Og så der. Og så kastet jeg steinen på den, så dro den oppover. Og da var den i fella. Det var gøy. Det var jævlig gøy. Det var veldig gøy. Vi følte oss som bjørner. Og her har vi fisken vi fanget. Det var det. Nå er det planlegging. Ja, nå
diskuterer vi om vi skal ta en dag I teltet, eller om vi skal dra videre. Men hva klokka? Klokka som regel, vi har jo akkurat spist frokost, så da ble klokka å være 4. Og nå den? Dagen. Nå den sikkert 4-5. Halv fem. Før du rekker å puste, så har det gått en halv time. Så da har vi fått en værmelding på den innvilsen, som vi vet vi ikke kan stole på. Og så prøver vi å ta en avgjørelse. Jeg tror vi kan stole på I dag. Ja, hvis det rimer med din lyst. Nei, men man har jo treffet spot on de siste 20 timene nå. Ja, men det har jo vært en annen type vær. Ja, så... Men da vil Sigurd foreslå å lage seil til kanon, og da jeg litt mer velvillig da. Jeg litt lei av å spille kort. Da det altså vindsurfing på Nordadak. Snart! Ja, slitt vi får fart da. Ja. Slitt vi har fart I forhold til elva. Vi har så hekkfølge på kanon. Hvordan går det å krysse med dette greiene dine? Ja, jeg begynner å kjenne det veldig mye. Det en fin avvikling til padling. Vi enig at dette var en fin avvikling til padling. Da har vi fått modda seilet fra I går litt grann. Og de har gitt oss litt flere kvadratmeter. Det tar faktisk tak nå. Ja, da det torsdag. Det siste dag. Vi har kommet godt I gang. Vi ligger med et snitt på 50 km I timen. Det ganske greit. Vi finner en tralt der vi padler til vi får god seilvind og seiler videre. Og utnytter de forholdene vi får. Vi krenger faktisk. Det gult. Synes Frøydis. 17,2 Frøydis! 17,3! Det går faktisk nesten kanopers der på fart. Er du klar? Ja, jeg kjenner at det kribler litt I morgen. Nå skal vi inn I The Grand Canyon. Der skal det visst nok være noen stryk og noen steiner vi må passe oss for, og så har en mann. Så en mann. Det har hengt over oss I 5 uker nå. Så ser det fråder nede igjen. Det var vi. Vi gruver opp. Men hva driver vi med? Leiter etter 13-3 til pil og bue for å skyte laks med pil. Sånn, bare fordi vi har tid til det liksom. Ja, jeg tenker på minnet og tar en pause, så kommer vi tilbake om 10 minutter. Nå går skjorta, så da kommer det sikkert til å gå fortere. Vi kommer tilbake om 10 minutter til.
Der går folk til skjorta også. Ja, ja. Nei, men da vi tilbake om 10 minutter til. Ja, Karst. Det var ikke 30 minutter. Nei, det var 40. Vi ser hvor rask herr Etterli er da. Det er farlig da. Da, så det blir litt spennende å se hvor stram denne buen blir. Det var kanskje ikke så veldig bue. Det er bue. Pil og strek. Pil og stang. Så nå skal pila testes. Nei, slipp. Bra. Lyst til å gjøre i veldig mange år, og det å kaste en tilnærmet tom primusboks på bålet. Og jeg har ventet i mange år, men nå jeg så langt ifra folk, så her må det vel begynne å gå greit. Så bare ventet til jeg har tatt skikkelig fyr i halv en, og så får vi se hvordan dette går. Pass på Eddie. Kom her! Kom her! Det var det. Ding! Hørte du det? Nei. Nei, den utvider seg. Nei, da har vi lite gass igjen vel? Men jeg tror ikke den sprekt igjen da. Det var det. Det var nedtur. Ja, man. Den som venter på noe godt, han får prøve på noe nytt. Han var skikkelig. Wow! Du dekte til! Nei! Du har en boks til. Det var bra du ikke gikk bort da. Nå lages det caribou på bålet. Hva skjedde det igjen da? Kom en båt innom. Tre jegere og ei mor. Og lurte på om vi ville ha litt caribou-kjøtt. Så da takket vi ja. Nå spiser vi stekte poteter og caribou-gryte. Det er en fin avslutning på tur. Alternativet hadde vært nok en dag med ris og laks. Så det er opptur.
hvor blir det? Sofia? Ja. Det er ikke Nilen eller noe, kanskje? Da det siste pakking av telt. Hvordan føles det? Det suger. Jeg gikk hjem. Hva skal vi gjøre med det? Bli. Der ser det ut som vi blir hentet. Da er det over, men vi satser på at vi eventyr veldig snart. Starter veldig snart. Over og ut! Ha det! Back to society! Det er ikke bare borte lenge nå. Nei, 5 måneder neste gang, minst.